Harolytsu se Norge mest avanserte tilhengerlift og en av Norges største. Da den riktig sett for deg, bare bli med videre. Bakmeisteren Dino 260 XTD. Den har selvnivåregulering, betjening bein fra kurven eller skjering fra kurven. Den du må prøve. Liften funker både på strøm og på bensinmotor. Så når du kobler strøm midt i liften, så liften starter automatisk på strøm hvis du har strøm koblet. Hvis ikke, så da den starter med bensinmotor. Når du startet liften og du har noe på første posisjon, så da du kan enten fra første posisjon koble driften, legge ned bein, reagere liften med joysticken, som her. Eller du kan vri noe på andre posisjon, og du får alle dette betjening fra kurven. Når du skal betjene liften fra bakken, så du må alltid vri den bryter. Så den bryteren må du holde sånn. Og da du kan enten koble driften av og på, eller du kan legge bein. Fremre bein først, bakre bein, heve liften over bakken og pass på vater. Når du har satt alle fire bein på bakken, har det fire lamper ved siden av bryter til bein leser grønt. Da du kan vri noe på andre posisjon og få betjening fra kurven. Eller, mens noe er på første posisjon, du kan betjene liften fra panelet her. Der vi er i kurven, herfra du kan betjene liften, du har flere knapper, bryter eller joysticker. Hver sin joystick har sin egen funksjoner. Herfra du kan for eksempel autonivoregulere støttebein, så det er bare å trykke knappen, så da liften vil selv nivoregulere seg, legge fremre bein, bakre bein og sette den klar i bruk. Da det er bare å trykke knappen i gulvet, og du kan betjene liften. Det er også mulig å kjøre liften. Det er også en knapp i gulvet, så du trykker på pedal. Og da du kan kjøre med joysticken. Du må trykke knappen og bruke joysticken som å kjøre frem, bak, eller svinge litt venstre, høyre, eller sånn. Det er ganske mange bryter og knapper her. Det er en bryter som du starter maskinen med. Det er hovedstoppknappen, jeg håper du har kjent med. Det er en sjokkknappen hvis du skal starte kaldt bensinmotor. Det er en horn, det er en nødbatteri. Der vi har en knapp som svarer for sving i kurven. Knapp som svarer for tilt i kurven. Eller du kan selv legge hver eneste bein, selv regulere bein. Ja, det er vårt nyeste baby, Dino 26 meter. Så om du trenger en 10, 12, 13, 16, 18, 21 eller 26 meter tilhengerlift, så du vet hvor du skal ringe, lavpris til fotleie, 90 5030.